Ja, hola amigos. Nå er vi midt mellom gledens by og paradis. Med oss tyskeren, som hverken ligger i Via Hoyosa bak oss her, eller paradis som ligger nær bakken der. Med en slags ingenmannsland i tyskerens land. Tenkte at jeg skulle gjøre sånn som jeg gjorde i går. Jeg har jo sendt en masse forskjellige iMessager til en god venn som ikke har anledning til å være med på denne turen. Så han har da fulgt oss via iMessage. Og det funket jo i går, så jeg tenkte, hvorfor ikke bare klippe de sammen? Ikke alle da, så er det noen som er litt personlige og private. Men de aller fleste burde kunne klippe sammen. Så hvis du lurer på hvem jeg snakker til, så er det altså til en veldig god venn som ikke har anledning til å være med på denne turen. Ja, det kan vi snart gjøre noe med, håper jeg. Her kommer i hvert fall mine iMessager. Det første bildet dere så, det var jo fra hotellet vi lå på i går da. Men det... Ja, det var jo mye bedre enn det vi ligger på her nå, men det var jo litt... Ja, vi betalte vel like mye for natt som vi betaler for alle tre her, tenker jeg. Så her kommer det mer øl. Så skål! Og jeg håper noen koser seg med disse her iMessagene som kommer her nå. Nå ruller vi igjen. Kanskje vi skal rulle igjen vinduet også. Så det ikke blir alt for mye vindshus på opptaket. Den frontmøller kommer nå på veien over da. Men vi skal vel få vasket den sånn at det blir bedre opptaket etter hvert. Men tror det er så mye skinner i denne ruten. Nei, men i hvert fall, vi ruller mot paradis. Ganske fine vei dette her. Her ligger det en by som under oss. Sånn har vinduet igjen nok da. Får vi heller tåle litt vindstøy. Vindstøy med vinduet åpent, men
leve med det. Det jo bare en iMessage. Kanskje det blir en del av, av et reisebrev også, sånn som jeg går. Bygde de fleste da. Og vi hadde nettopp en nydelig utsikt, så jeg ikke fikk filme, men jeg håper vi får gjentatt den her i svingen. Det er alle disse plastikdrivhusene. Her er en fin strandby. Ja, det var enda finere, enda høyere opp. Det ble noe bra. Bra video ut av dette her også. Vi skal holde den en liten stund, kanskje vi skal ta med det bildet der, og så kan vi holde den ut den fine nye, nyvaskte ruta med T-skjorter i vinduet. Yes.
GPS er morsom, men du kan ikke leve med dem, men du kan heller ikke leve uten. Ja, kanskje, kanskje. Det er verdt å prøve. Det er noe ganske fint her opp da. Ja. Disse her er utoverende menn som tar den i det utsikten, det er det jeg vil finne på. Plastikk. Det ligger mye der.
Den begynner med verst, ikke med den mest.
Morsia liggende ved siden av oss her. Kort Inglés, blant annet. Iberkoff. Kort Inglés. Så vi har det vi trenger her. Da har vi stoppet på en bensinstasjon for å fylle bensin og vaske vinduer rent fra insekter og sjekke olje og sånt. Og så er vi veldig nær Valencia-regionen, så her. Det skiltet der. Så nær er vi Valencia-regionen. Ja, da kjører vi jo ut ifra bensinstasjonen. Jeg tenkte at vi skulle så vi kunne få filmet det skiltet, men som vi allerede har passert det. Det som forteller at vi i Valencia. Det i hvert fall greit å få filmet litt mens vinduet er så fint og rent. Ja, allerede passert det skiltet på utkjørselen her. Svinger jo av motorveien her da, for å
på et eller annet tidspunkt I vei, på vei til Via Rosa, så blir jo dette til en betalvei, og det litt dumt. Så vi tenkte å komme oss ut på den gratisveien som går langs kysten. Og det mulig å finne den, selv om ikke GPS-en står på. Det bare å kjøre mot Løfter, det. Musk, han vil jo grave tunneller under byene og legge trafikken der, sånn at det også vanlige fossilbiler blir drevet elektrisk I disse tunnellene. Og det hadde vært en god idé for Alicante. Tenk å få vekk denne her veien som går midt gjennom byen her og sperre, dele parken I to. Det hadde vært glimrende for Alicante. Det synes jeg et prosjekt de skal satse på. Man har hørt om det prosjektet til Musk, med tunnelene under byer og sånt. Han vist I gang å grave allerede, sier de. Spesielt denne veistrekningen her, jeg tenker på seg veldig ødeleggende for hele byen Alicante. Nå ble det rødt lys igjen. Vi hadde håpet å kunne få en sånn sammenhengende gjennomkjøring, men det gikk vel ikke. Nei, men for I hvert fall se om vi tar vei, feil vei eller rett vei med rampe. Men I hvert fall denne veistrekningen her, som... ja, denne Boring Company til Musk bør gjøre noe med. Ja, nå ble det grønt lys igjen, sånn at vi ser hvor langt vi kommer. Det ligger jo... Havn og alle de dyre båtene. Men ikke blir grann å se det her, ja, hvis det ikke. Men, det ligger I hvert fall en sjørøver. Piratskute som de brukte I en av disse Pirates of the Caribbean. Ja, kanskje nå. Ja, nei, litt for langt. Forsvant bare om treet. Men den kjøpte I hvert fall kommunen her. Så bruker den til kafé og et kursksenter har de også inne I der. Rart kan vi vet hva. Ja. Her den også sover på grønt lys. Bare for å gjøre videoen gå litt lengre. Vi må se om vi kan få et bilde av den Pirates of the Caribbean båten. Det så mye treer og obstruction, så det ikke lett. Sånn glimt av og til. Jeg tror jeg ser det mye bedre, jeg kan det vise på videoen I alle fall. Så har vi I hvert fall nærmest dran. Hvis vi nå kommer over på grønt lys her, og det gjør vi visst, så kan vi jo se om vi kommer oss riktig vei på rampen.
rundt 28 grader, står det på et skilt med dette. Kjørte forbi. Så, ja, vi kommer oss opp på rampen. Det betyr at vi kjørte forbi. Sitter på stenen. Ja, ikke derfor det utgående. Ja, men da var vi gjennom Alicante. Oi, det så kjøles du den veien. Kommer seg bort til tyskeren i alle fall, får man tro. Vet du hva vi skal gjøre for noe spesielt akkurat nå? Det noe vi ikke pleier å gjøre. Jeg skjønner du kjenner deg igjen her. Hvor vi er. Vil sikkert øyeblikk gjøre det i alle fall. For her pleier vi ikke gjøre sånn som vi har tenkt å gjøre nå. Kanskje tid for en liten quiz? Ja, by er vi i nå? Jeg skjønner du klarer å kjenne deg igjen. Det var jo ikke så mye så langt i utkanten av byen, men vi ser ned over den gaden der og sånn. Til venstre, eller til høyre her om en liten stykke, så en av vel en god mulighet for at du klarer det. Aldri. Jeg var innom den butikken. Men inngangen fra gata på nedsiden. Stykke forbi, vi har hørt seg. Kommer da
altså den forrige byen var El Campello, Chrisen, El Campello, og jeg husker ikke om jeg sa det eller nei. Da har jeg i hvert fall sagt det, det var El Campello. Jeg har laget noen quiz om hvor henne vi er nå, ville vært litt for dumt kanskje. For her er det jo helt umulig å ikke kjenne seg igjen. Byggeprosjektet der vi har paradis. Da får vi også gå med resten av planene for det. Du husker jo de derne husene med det spesielle utseende i utkanten av Via Hjøsa. Nå har vi funnet gader som hotellet ligger i. Men på grunn av at det står en svære varebil der, så kan vi nok ikke se det herifra. Men vi tenkte oss en øl. Landingsøl. Men det er et av de byggene som er i enden av gader der. Og ganske riktig, i enden av den gaden så finner vi Pension Rosa. Så greit nok ut det. Ingen sånn overveldende luksus, men priser der etter. Så dette blir bra. Leien er på Norge med Levi. Ja, det var det. Det var turen vår til Via Hjøsa. Skal vi ikke se vekk ifra at vi kommer til å filme litt denne gangen også. Det er ikke det at det er nok av videoer jeg har lagt ifra Via Hjøsa. Men det er jo en fin by da. Sitter og ser på litt utsikt her. Som, ja, jeg gidder ikke legge inn det her nå. Får bli til en annen dag. Jeg har en riktig god dag. Her er det bare en nydelig blå himmel som dere ser bak meg. Behagelige temperaturer og alt er bare velstand.